Før så var jeg liksom, det roet meg litt når jeg var rastløs, men nå er jeg rastløs på å slutte. Jeg vil ikke være avhengig av denne røyken lenger. Nå skal jeg klare det. Når man vil gjøre en endring i livet sitt, må man finne ut av hva ens egen årsak er til å ville gjøre den endringen, og den må være personlig. Jeg gjør det for meg, og for gutten. Hei, det er Mari Kroksi som kommer. Jeg har prøvd før. Det har ikke gått så bra. Det der siste steget til å virkelig bli ikke røyker, den har vært langt borte til nå. Nå tar jeg steget.